I denne videoen skal du lese litt om berømte og kjente mennesker i England. Vi skal lese om Ed Sheeran og Amal Clooney. Men først så skal vi se litt på keywords, nøkkelord for denne teksten. A lawyer. En advokat. A music artist. En musikkartist. An actor. En skuespiller. A refugee. En flyktning. Twins. Tvillinger. Og den første kjente personen vi skal lese om i denne videoen er Ed Sheeran. Jeg leser litt, stopper, og du prøver å lese akkurat sånn som jeg har lest, så du får øve på engelsk. Ed Sheeran. Ed Sheeran is a famous English music artist. He writes songs. He sings and he plays the guitar. He is also an actor in TV shows and films. Jeg oversetter. Ed Sheeran er en berømt engelsk musikkartist. Han skriver sanger, han synger og han spiller gitar. Han er også en skuespiller i TV-show, TV-program, TV-serier og i filmer. Ed Sheeran lives in London. But he travels around the world. He plays concerts in Europe, the USA, Africa, and Asia. Ed Sheeran is a very popular artist on Spotify. With 6.3 billion streams in 1 year. Jeg oversetter. Ed Sheeran bor i London, men han reiser rundt hele verden. Han spiller konserter i Europa, USA, Afrika og Asia. Ed Sheeran er en veldig populær artist på Spotify med 6,3 milliarder strømminger på ett år. Strømminger, det kan vi forklare med at for hver person eller for hver gang en sang som han har skrevet blir spilt på Spotify, så er det en strømming. Hver gang noen klikker på play, så er det en strømming. Some hit songs by Ed Sheeran. The A-Team. Thinking Out Loud. Photograph. Shape of You. And Blow. Så dette er noen av hittene, de mest berømte sangene til Ed Sheeran, men han har veldig mange andre også. Så skal vi lese om en kvinne. Hun heter Amal Clooney. Amal Clooney is an English lawyer.
And this is she. She is Amal Clooney. Okay, so she is an English lawyer. Her parents are refugees from Lebanon. She speaks Arabic, French, and English. Amal Clooney works with human rights. She also works for UNICEF. She writes books and teaches law students. Amal Clooney is married to the American actor George Clooney. They have twins and they live in London. Jeg oversetter. Altså, dette Amal Clooney. Og her forsvarer hun en jesidi som var blitt tatt til fange av Daesh. Og hun heter Nadia Murad. Vi går tilbake til toppen. Altså, Amal Clooney en engelsk advokat. Foreldrene hennes flyktninger fra Libanon. Hun snakker arabisk, fransk og engelsk. Amal Clooney jobber med menneskerettigheter. Hun jobber også for UNICEF. Hun skriver bøker og underviser advokat- eller jusstudenter. Amal Clooney gift med den amerikanske skuespilleren George Clooney. De har tvillinger, og de bor i London. Vi har nå kommet til Let's Talk-oppgavene. Og det du skal gjøre nå å skrive disse spørsmålene i skriveboka di. Overskrift Let's Talk, page 73. Sånn at du vet hvilken Let's Talk-oppgave som dette gjelder. Altså, du skriver disse spørsmålene i skriveboka di, og så finner du svarene på noen av spørsmålene oppi teksten. I hvert fall de to første spørsmålene finner du svaret på. Og de to siste spørsmålene spørsmål til deg om din type musikk, og om du kjenner til noen andre kjente eller berømte mennesker fra England. Så vi går gjennom oppgavene nå. Oppgave én. What do you know about Ed Sheeran? Og hvis du vet noe uten å måtte lese, så skriver du det som svaret. Og hvis du må opp og se litt i teksten igjen, så gjør du det. For her oppe står det jo litt om hvem Ed Sheeran og hva han gjør. Både her og her. Neste spørsmål. What does Amal Clooney work with? Da finner du også svaret på dette. Hva jobber Amal Clooney med? Og det første spørsmålet. Hva vet du om Ed Sheeran? Spørsmål nummer tre. What type of music do you like? Hva slags musikk liker du? Liker du engelsk popmusikk? Liker du amerikansk rap? Liker du tradisjonell musikk fra ditt hjemland? Hva det du liker? Kanskje du liker forskjellig type musikk? Da skriver du det. Spørsmål nummer fire. Do you know any other famous people from England?
Vet du om noen, eller kjenner du til flere berømte mennesker fra England? Og hvis du gjør det, så skriver du navnene på de personene og litt om hva de gjør. For eksempel David Beckham, footballer, eller football player. Og så kan du ramse opp kanskje to-tre andre mennesker som du kjenner til. Så skriver du det i skriveboka. Øv på å svare på spørsmålene, og øv på å stille spørsmålene. Lykke til!